Ok, da starter vi. Velkommen til Ruter og til frokostmøte. Jeg håper du har fått med litt frokost inn. Nå har jeg rett å spise det. I dag skal vi snakke om et veldig spennende og veldig viktig og veldig også alvorlig tema. Bærekraftig verdikjede for buss, et felles ansvar. Det er tre grunner til at det er viktig. Det er bærekraft, som er veldig viktig for oss i Ruter og for kollektivtrafikkbransjen. Det ligger i DNA vårt. Vi har et samfunnsansvar. Vi skal bidra til et bedre by og samfunn. Det er viktig. Verdikjede er viktig, og litt nytt, vil jeg påstå. Vi har selvfølgelig hatt et forhold til verdikjeder før, men jeg prøver å påstå at kollektivtrafikken ikke har hatt nok fokus på hva som skjer i begynnelsen av hvordan vårt materiell er produsert, og til slutten hva som skjer med vårt materiell. Det siste er et felles ansvar. Det er fordi alle som har jobbet litt med det her, og de i seg selv, verdikjeder, sier at vi kan ikke løse det her alene. Vi må løse det sammen, og det begynner med å forstå hele verdikjeden før vi kan gjøre noe som helst. Så, dette er vår agenda. Jeg skal si først litt av ord. Frode Valtum heter jeg for de som ikke kjenner meg. Leder i strategienheten i Ruter, som også har ansvar for miljø og bærekraft. Jeg skal gi litt intro, og så har vi gleden av å ha med oss ganske mange forskjellige aktører i den verdikjeden vi skal snakke om her. Så vi skal først Kristin Holter, miljø- og bærekraftkoordinator i Ruter, som skal snakke om en studie vi gjorde som gir innsikt til selve verdikjeden på buss. Så har vi med oss Beate fra Amnesty, som har jobbet mye med elektrifisering av de sosiale og menneskerettighetenes forholdene. Som den elektriseringen betyr, kan jeg si det? Jeg husker etter det. Ja. Så har vi med oss Volvo, som er en bussprodusent, og vet de jobbet mye med dette temaet. Du har hatt med hele verdikjeden, du har hatt med også operatører, men mange av dere operatørene sitter her i salen, og kan gjerne ta ordet når det er ønsket. Til slutt så har vi nok tid til paneldiskusjon, og det er fint hvis dere tar og noterer spørsmål og sånn underveis. Vi har kanskje tid til det i presentasjonen også. Vi skal i hvert fall få tid til det på slutten. Håndter ting dere har lyst til å ta opp og diskutere underveis. Vil du si rett ut? Bra. Hører dere meg? Pernille, kan du gjøre sånn hvis du ikke hører meg? Og sånn hvis du ikke forstår meg? Ok. Yes. Litt introduksjon til Ruter og vårt arbeid med sirkularitet og bærekraft. Som jeg nevnte, Ruter har, tror jeg, når vi snakker om bærekraft i Ruter, så mener de fleste at det er så intuitivt. Det er derfor vi er til. Vi føler at Ruter som driver med kollektivtrafikk leverer på samfunnsoppdrag, og vi driver med bærekraft. Samtidig, når vi fikk bærekraftmålene fra FN servert på et fat, så skjedde det noe enda mer. For da klarte vi å artikulere de økonomiske og de miljømessige og de sosiale forholdene som vi ønsker og vil og må jobbe med på en annen måte. Og når vi jobbet med det, så opplevde vi også en mye bedre dialog og samarbeid med andre som klarte å artikulere sine mål og sånt med forhold til de 17 FNs bærekraftmål. Så for de som ikke kjenner det, 17 mål fra FN, underskrevet av alle landene der, 169 delmål med konkrete målsetninger satt mot 2030, og det er ganske mange selskaper, jeg tror mange av dere vet dette bedre enn meg, som nå setter egne mål for å følge opp det her. EUs investeringer går i den retning, struktureres for å nå målene, så stadig flere ting nå trekkes i den dugnaden og må levere på den, det jeg kaller verdens nye grunnlov, FNs bærekraftmål. Så det er viktig bærekraftmål, og det var så viktig at vi måtte gjøre det til våre egne. Og da gjorde vi som de fleste andre, vi må velge ut de som er viktige for oss, og noen som er flinke til å prioritere, de velger ett. Noen som ikke er så flinke til å prioritere, velger opp. Men faktaen er faktisk det også at når vi begynner å jobbe med det, så skjønner du hvor reelt det er at kollektivtrafikk og mobilitet påvirker veldig mange områder i samfunnet. Det skjønner du når vi går igjennom FNs bærekraftmål. Så vi har valgt 8, og vi har satt bærekraftmål nummer 11, bærekraft i byer og samfunn, i midten og sagt hvorfor. Det er hvorfor vi er til. Vi er ikke til for å kjøre. Vi kjører buss, men vi er til for å kjøre buss og trikk og T-bane for å levere på bedre bærekraft i by og samfunn. Det liksom omfatter veldig mye. Det står også i den selve teksten fra FN at det er en sentral del av det.
Så så vi videre når vi gikk gjennom målene at det er fire mål som viser den effekten vi reelt skaper. Og det er klimamålet. Redusere klimaendringene. Vi står for alene mer enn 2% av CO2-utslipp fra Akershus. Og den jobben vi gjør med å gjøre at ikke man trenger flere biler, betyr mye, mye mer. Samme med helse. Redusere NOx-utslipp, svovel, folkehelse. Anstendig arbeid. Vi har mer enn 5000 mennesker som jobber direkte i kollektivtrafikken i Oslo Akershus, og det er enda flere i vår verdikjede. Og mindre ulikhet. Mobilitet for alle, universell utforming, og at vi får folk får mulighet til å få seg en jobb et eller annet sted de bor, og dra dit på fornuftig mål, og så videre. Så fant vi tre mål som er også like viktige, men på en annen måte. For de er mål som vi har som virkemidler for å oppnå de andre effektene. Og de virkemidlene, de er sikre at vi har infrastruktur på plass for å levere bærekraftig bio samfunn. Drive innovasjon i vår sektor med våre mål fremover. Sikre ansvarlig forbruk og produksjon, som vi kommer til å snakke litt om i dag. Og sikre samarbeid, jobbe effektivt godt sammen med privat sektor, andre offentlige sektorer på nasjonalt og kommunalt og fylkeskommunalt nivå for å få til de store målene som vi kan, og det kan vi få til sammen. Det ligger ofte grensen for mellom oss. Så det er vår modell laget av FNs bærekraftmål, og vi har beskrevet mer om dette i vår bærekraftstrategi. Hvis ikke dere har sett på det, gå inn på barekraft.ruter.no, så finner dere mer informasjon om de og filmer. Og hvis dere oppdaterer det ganske mye nå i forhold til ting som skjer, legger vi ut der i forhold til hvordan vi jobber med de forskjellige målene. Når vi utviklet den strategien, så gjorde vi ganske fort fra liksom at dette her er viktig, til dette er de målene som er viktige for oss. Og så tok vi da innenfor hvert mål og fant ut fire bidrag som var naturlig for oss å levere på. Og bidragene, det er ting som vi reelt sett har et bidrag til, en effekt på, en reell effekt på et mål, og ting som er naturlig at vi som ruter i våre mål og rammebetingelser kan og bør gjøre. Som igjen førte oss til satsingsområdene. Men det som var spennende, det var at etter at det kom ganske kort tid, så engasjerte vi alle ruters ansatte på en stor fagdag, hvor vi fikk begynt å få innspill til hva vi skal fylle målene med. Så hva som ligger til hva vi bør gjøre under hvert mål, er lagd av de ansatte som har kommet med tanke på hva vi bør gjøre, og hva vi egentlig bidrar med, på godt og vondt. Og det skapte ganske mye engasjement hos ansatte i Ruter, at vi har nå forsøker å bake inn bærekraftmålende elementer av det her, i det meste av det vi gjør. Og det er de ansatte selv som driver 90% av det som skjer basert på FNs bærekraftmål. Og når du får så god tilbakemelding fra de ansatte, da er det egentlig bare å skape arenaer. Skape arenaer for å utløse det man kan gjøre med slike verktøy. Og for meg så handler det om å drive innovasjon, skape stolthet og energi av det du driver med, skape ytterligere samarbeid. Når du jobber med dette tingene her, så skjønner du at du må jobbe sammen med noen for å få til ting. Bedre grensen, blant annet. Så de arenaene vi skapte, dette er kanskje det viktigste. Vi skal ha ett senere i dag, hvor vi sier at når vi rusher gjennom og tar 8 mål, så realiserte vi at det liksom, vi er ikke i nærheten å ta inn over oss hva disse målene betyr. Så da tok vi et steg tilbake, og så har vi, nå trenger vi en hel måned for på en eller annen måte gå igjennom hvert mål, forstå hva det betyr, få innsikt om det målet, sjekke ut om de bidragene vi har er riktige, se om vi kan lage prognoser og måleverktøy på det, og så videre og så videre. Og det er ansvarlig forbruk og produksjon, skal faktisk diskutere det vi kaller områdeteamene i dag, noen av dere sitter her, som er de som er bestillere i Ruter, og sikre prioritering og utvikling av produkter og tjenester i Ruter. Så det er viktig. Vi har også matprat og frokostmøter. Matprat for å kunne invitere alle Ruter på et eller annet tema. Enten det er hva som er båtstrategien, sykkel, andre ting. Og vi har frokostmøter som dette her er en del av. For det er temaer som ikke vi vet alt om, kanskje ikke vet noen om det. Presenter litt, får høre litt, og tar det med oss videre. Og sånt gjør vi ganske mye av. Vi har en intern workplace som er 170 medlemmer av Ruters 250, det er egentlig mine ansatte.
hvor vi forsøker også å poste ting som er relevante for de forskjellige målene. Det skaper en del engasjement, og det er konkrete tiltak til forbedringer i Ruter. I tillegg til at vi presenterer til hver enkelt avdeling i Ruter, og så pleier de selv å finne ut hva de gjør med det. Det er veldig forskjellig. Noen bruker det for å finne ut nye produkter og tjenester, andre evaluerer ideer og ser på bærekraft, og noen gjør det for å skape stolthet. Og skjønner at når vi jobber med skoleskyss, så er det ikke da at vi bare bidrar til skoleskyss, vi leverer masse verdi for enkeltmennesker, på enkelte miljøer hele tiden. Så det er spennende. Og når vi da skaper disse arenaene og skaper dette engasjementet, så på et eller annet tidspunkt også, så må det struktur og styring til. Og parallelt som vi jobbet med bærekraftstrategien vår, så jobbet vi med et nytt målhierarki. Hvor vi begynte med en ny visjon, som heter bærekraftig bevegelsesfrihet, som fanger opp hvordan vi har lyst til å jobbe, skal bidra til mobilitet, men på en måte som er innenfor barrierene og målene vi har i samfunnet vårt. Det er den balansen vi står i hver eneste dag. Og når vi gjorde det, så skjønte vi for det første at vi trengte til tre mål, og da ble disse tre artikulert, hvor du ser at det midterste i seg selv er hvorfor målet på FNs bærekraftmål bidra til bærekraftig bedre samfunn. Det er dedikert fokus på det, ikke bare sidestilt fokus. Og så begynte vi å, la oss si, mappe da, de bærekraftmålene og bidragene vi har satt oss inn mot de målene vi allerede har, eller kunne ha, for å få et godt og integrert målereki. Men det som jeg synes er nesten viktigste verdien, det er diskusjoner som her oppe, markedsandel kollektiv sykkel og gange. At Ruter i en prosess begynner å se, ikke bare på grunn av bærekraftmålene, vi begynner å se at vi driver med kollektivtrafikk. Men skal vi ha mål på sykkel og gange? Ja. Hvis du tenker reelt på FNs bærekraftmål, og tenker på reelt på hva Ruter kan bidra med, noe av det Ruter gjør kan bidra til økt sykkel og gange. Det er ikke vårt ansvar, men vi kan bidra til det, kanskje med lavere kostnader. Og våre eiere er utrolig opptatt av det, samfunnet trenger det. Så nå begynner vi i dialog med andre å se hvordan best vi kan, som sagt, justere på målene våre for å sikre at vi blir et viktig virkemiddel for våre eiere og et viktig verktøy for de områdene av samfunnet vi har svaret for. Det vi også ser er at en del KPI som vi ikke hadde godt nok innsikt på, et av dem er sirkularitet, som vi skal snakke om her i dag. Så nå samler vi innsikt, vi prøver å forstå det, og en del prosess her er at vi skal lage en ny indikator. Hva skal vi måle på for å oppnå bedre sirkularitet i buss, trikk, tog, nei, buss, trikk, T-bane og tog. Og da handler det om sirkularitet da. Vi skal snakke om sirkularitet og verdikjede på buss nå. Og før jeg går det, så er det tre grunner til at vi jobber med det, og at vi alle bør være interessert av det. Det er klimagassutslipp, CO2. Det er kostnader. Og det er å unngå at vi bidrar til at enkeltpersoner og barn har det skikkelig dårlig, og har en uverdig liv. Begynner på kostnadssiden. Når vi ser på elektriske busser, så er det litt dyrere enn diesel busser, som det er stått en del av man viser. Hvis vi går ned fra det, til å se, liksom, hvor vi sitter med Volvo, du kan se om det, vår analyse sier at det er kanskje ikke rocket science. Altså, driften går ned. Det er billigere å gå på el enn det er å kjøre på diesel. Vedlikehold går ned, for elementene i bussmotoren er betraktelig færre, og vedlikeholdskostnader går ned. Men innkjøpet, den delen av vi betaler som kjøper selve bussen, går opp, fordi kostnaden på batteriet er høy. Så ser vi samtidig at kostnaden på batteriet er høy, for det nedskrives ganske fort. Det er forventet at det lever i få år. Samtidig så mange, alle analyser tyder at men batteriet holder lengre. Etter mange hundre kilometer så er det fort av 80% kapasitet. Og stadig flere begynner å tenke forretningsmodeller. Skal vi da, det er noen forretningsmodeller i å ha lagringskapasitet. Så et eller annet sted i fremtiden så vil det batteriet være mye verdt. Det ser ikke vi nå. Det er en av grunnene til at kostnadene er høye. Det bør vi som bransje se om vi kan gjøre noe med så fort som mulig. Nå er det ingen flere argumenter for ikke å satse på elektrisering fort. Nummer to, CO2-utslipp. Vi i kollektivtrafikkfamilien var stolte av med fossilfri 2020-ambisjonen og utslippsfri å gå og redusere CO2-utslippet fra 100% til null når vi rapporterer i enhold til rapporteringskrav.
Utfordringen er at når vi gjør det og elektrifiserer, så får vi tilbake 20% cirka av det vi reduserte. Fordi det er veldig energiintensivt å lage batteri på begynnelsen. Så selv om det skal innlikke i regnskapet, men det er en reell CO2-utslipp, og CO2 er et globalt problem. Så det bør være vårt problem. Og det er nettopp fordi at, som vi kommer til å høre om, en del av den utvinningen som skal til for å lage de batteriene som skal til, er veldig energiintensivt. Det skjer en del land som har ikke en ren mix av energi, som driver opp CO2-utslippet. Så vi skal være stolte av elektrifiseringen, men når det er gjort, så er vi ikke helt ferdig med jobben. Vi må jobbe med verdikjeden. Det siste er det her. Når vi går med elektriske busser, så har vi en verdikjede som mennesker. Det er en ny type verdikjede, som ikke er like etablert. Det er ikke like mye transparens. Vi vet at det er potensiale for barnearbeid, og ikke helsemessig bra forhold, og tvangsarbeid, og Jan, vi skal høre mer om, jeg er eksperten på det i dag, som vi må være en del av å løse. Så med det som utgangspunkt, så skal Kristin få lov til å snakke litt mer om studien som har funnet ut på verdikjedebuss. Mye mer. Mye mer. Vi har ikke mikrofon, og jeg er forkjølet, så Pernille, nå trengs du. Opp varmen når jeg ikke høres. Det jeg skal presentere nå er et prosjekt vi har jobbet med i sommer, eller Capgemini Invent, med hjelp av studenter, har laget en verdikjedeanalyse av bussene våre, fordi vi innser at vi ikke har nok kunnskap til å prioritere og ta fatt i de viktigste problemstillingene som Frode har vært inne på nå. Vi har gjort det som et faktagrunnlag for å gjøre riktige prioriteringer på temaer som vi i Ruter tradisjonelt ikke har vært så opptatt av. Og det betyr at vi har sett på råmaterialutvinning, på produksjon, og på ettermarked og resirkulering for skrogene, altså body og kassis og drivlinje og disse tingene, for elbatterier, ikke blybatterier, og for dekkene, som vi har en hypotese om at de har ulik livslengde og byttes ut i ulik takt, og ja, hvordan er det egentlig dette skjer? Vi oppdaget når vi begynte å snakke om det at vi hadde ikke nok kunnskap. Det vi ikke har sett på er hva som skjer her når bussen kjører. Det er ikke det at vi har full oversikt over alt som er knyttet til det, men det er ikke del av rapporten. Vi har heller ikke sett på andre viktige ting som holdeplasser, ladeinfrastruktur. Så her er det masse muligheter til å bygge ut og gå dypere og gå bredere. Og det er heller ikke sånn at denne rapporten her er det siste svaret. Dette er en begynnelse, så når dere ser feil og mangler, og hvorfor har dere ikke sett på det, og sånn burde dere heller ha sett, og dette er faktisk feil, så ta kontakt. Dette er grunnen til at vi har laget denne rapporten, er at vi ønsker dialog. Når det gjelder skrogene da, som man kan kalle det, liksom miljøfolk kan kalle det busskroget, så har vi identifisert noen viktige temaer. Og nå ser jeg, ja, det er samme. De viktigste råmaterialene tenker vi på som stål og aluminium i bussenes skrog. Men det vi også må begynne å tenke på er plast. Hva med plast? Neste gang du kjører buss, så kan dere se hvor mye plast som inngår i en buss. Er det noe vi kan gjøre der? Og nå har jeg feil presentasjon, men det skal jeg klare å roe i land. Når det gjelder dekkene, jeg trodde det var et stort risikoområde, mye farlige kjemikalier og så videre. Den angsten har blitt litt beroliget. Men det vi har blitt veldig klare over er at det som inngår i dekkene er også naturgummi.
Og der den utvinnes i land med dårlig politisk styring med høy risiko for menneskerettighetsbrudd, og det var liksom aha-opplevelse for oss. Så det noe vi må ta tak i. Har vi også, når vi har snakket med dekkprodusentene, fått beskjed om at ja, men et godt dekk kan regummeres opp til 10 ganger. Hvis dere gjør det, sparer dere 50 kilo naturgummi per dekk, per gang. Men der kommer innspillene tilbake om at det har faktisk et trafikksikkerhetselement, så det kanskje ikke så smart. Du kan spare naturgummi, men du utsetter, du satser liv. Og det jo ikke noe vi har lyst til å drive med, så her trenger vi å vite mer. Batteriene jo det vi skal, risiko knyttet til produksjon av batterier det som fokus for dette frokostmøtet. Og det det som og selv om det i dag ikke så veldig stor del av vår hva skal jeg si, risikoeksponering eller vår virksomhet, så det nytt for oss. Og det viktig at vi har kunnskap på plass, så at vi kan gjøre de riktige valgene og bidra til forbedringer. Kobolt, som inngår i visse typer batterier, noe vi på norske opinionen naturlig nok har vært veldig opptatt av. Vi alltid skal snakke mer om det etterpå. Det en veldig uoversiktlig leverandørkjede, sånn som det for de aller fleste råvarer her i verden. Kobolt kanskje blant de verste når det gjelder å klare å spore. Hva skjer med batteriene når de ferdige med å være bussbatterier? Det et viktig problemstilling. Kan de brukes til stasjonær lagring? Det hadde vært en god idé. At man kunne, hvis man hadde solceller på taket, kunne man ha brukt bussbatteri i kjelleren, og så var man sin egen strømherre. Det fordi antall brukte bussbatterier som kommer til å komme på markedet kommer til å øke eksponensielt, så det det mange gründere som snuser på, men der det ikke noe ferdig marked egentlig. Det også en krevende prosess å resirk materialgjenvinne batteriene, og hente ut de verdifulle råvarene som inngår. Der det også mange som jobber og snuser og forsker og står på, også i Norge. Men det også veldig tidlig. Og derfor så det med å derfor det to grunner til at det så viktig for oss at batteriene lever lenge. For det første så reduseres jo klimafotavtrykket, miljøtrykket av batteriene jo lenger det lever. Og for det andre så kjøper vi oss tid, sånn at ettermarkedet skal komme opp og gå, og resirkulerings teknologi og løsninger skal komme opp og gå. Dette en veldig, hva skal jeg si, en bråkete slide. Dere som vil ha verdikjedeanalysen vår, kan få det, bare ta kontakt med meg. Da får dere masse sånne slides, stappfull av informasjon, som dere kan ta stilling til, bruke, stille spørsmålstegnene, spørre, grave, og så videre. Men det som viktig for oss at vi har nok kunnskap til å agere på en riktig måte, og ikke basert på bare det vi leser i VG. Det som viktig her, og som gjør det komplisert, at det ikke noen integrert verdikjede. Hvert trinn for å produsere batteri har sin egen gjeng med selskaper som jobber med det, og som ikke forholder seg til hverandre nødvendigvis. Her det gruveselskap og folk som bare graver i bakken, som skaffer råmaterialene, battericellene, sette sammen av en type selskap. De kjøpes igjen av de som lager batteripakkene. En batteripakke består av mange celler, som igjen kjøpes av de som produserer bussene. Hovedrisikoen ligger her på menneskerettigheter. Og her for CO2-fotavtrykk på energiforbruk. Det også viktig.
viktig læring for oss, sier jeg, for meg, er det kanskje at et elbussbatteri er ikke bare et elbussbatteri, det er forskjellige typer kjemikalier som har forskjellige egenskaper. Sikkerhet, levetid, effekt, kostnad, energitetthet, ytelse, you name it. Det er forskjellige egenskaper man kan sette sammen et batteri til, avhengig av kjemikaliemiksen i batteriet. Ikke alle elbussbatterier inneholder kobolt. Så når vi gjorde denne analysen, så fant vi ut at vi hadde mange elbusser som enten kjører i dag eller skal ut i trafikk snart, som ikke inneholder kobolt. Koboltproblemstillingen er relevant for 23 busser. Det er Volvo og Mercedes som har de bussene. Derfor så er det kjempebra, og jeg er veldig glad for at Volvo er her i dag for å snakke om hvordan de angriper denne problemstillingen. Jeg skal ikke gå veldig i detalj når det gjelder hva som er risikoen knyttet til kobolt. Her er det Amnesty og Beate Slydal som er hva skal jeg si, vår ekspertleverandør. Men det som vi også oppdaget er at det er jo ikke bare kobolt som er en risikoråvare i batteriene. Nikkel, litium, andre råvarer har også knyttet til seg store miljøødeleggelser, menneskerettighetsbrudd, risiko for korrupsjon, you name it. Så dette er et enda vanskeligere landskap enn det vi kanskje trodde. Her er litt om det jeg sa om hva som skjer med batteriene når de er ferdig med å være og gjøre jobben for oss. Dette er så nytt at vi trenger tid. Her er det ansett som et batteri ansett som oppbrukt når 80% av opprinnelig kapasitet gjenstår. Når vi begynte å jobbe med denne rapporten, så var det opplest og vedtatt av allmenn kunnskap at et batteri varer halvparten av en kontraktsperiode, cirka 5 år. I dag så er det vi hører helt annerledes, at med gode vedlikeholdsregimer og mulighet og analyseteknologi, så kan et batteri leve i hvert fall 10 år. Så her flytter hva skal jeg si, kunnskapsbildet seg hele tiden. Så oppsummert, hva er det vi fant som våre mest kritiske punkter når det gjelder bussmateriell? Utvinning av råvarer til batterier er knyttet til risiko for alvorlige menneskerettighetsbrudd. Det samme gjelder naturgummi. Annenhåndsmarked og resirkulering av batterier er veldig prematurt. Vi har ekstremt kompliserte verdikjeder å forholde oss til. En buss består av 3000 ulike dingser som har ulike verdistrømmer og ulik risiko knyttet til seg. Og hva med plast? Det har vi ikke tenkt på i det hele tatt. Kan kollektivtransporten i verden være en viktig spiller for å løse plastutfordringer som vi er opptatt av nå? Kanskje. Det hadde jo vært veldig fint. CO2-utslipp er en vesentlig risikofaktor. Både for batteriproduksjon og for produksjon av råmaterialene i selve bussen. Vi tar aluminium og stål litt for gitt, men det er jo råvarer som står for et betydelig både naturinngrep og CO2-fotavtrykk, sånn som verden ser ut i dag. Kan vi bidra til at å redusere fotavtrykket på bussen vår ved å få markedet til å bruke resirkulerte innråvarer og designe bussene sånn at de enkelt kan resirkuleres i rene materialstrømmer som opprettholder verdien på
materialene, så har vi bidratt godt. Men som sagt, dette er veldig, veldig tidlig. Dette er et oppstill til en samtale om hvordan dette kan gjøres, hva som er, hva skal jeg si, tematisk riktig å gjøre. Og så må det jo for vårt vedkommende også oversettes til en til tiltak som lar seg gjennomføre innenfor det offentlige innkjøpsregelverket. Så dette er meget, meget komplisert. Så nå er det stor glede for meg å gi ordet videre til Beate Slydal fra Amnesty, som skal gi oss virkelig et dypdykk i hvorfor alle snakker om pop-up. Stort takk til Ruter som har invitert Amnesty til dette fokusmøtet. Veldig glad for at dere setter dette på dagsordenen og lar en aktør som oss også få lov til, om det ikke allerede blir kjent å snakke høyere. Og lar en aktør som Amnesty få lov til å kunne være på en arena som dere har, og kunne snakke om den tematikken som jeg skal snakke om nå. Det er interessant å se, og jeg tror det har vært en bratt læringskurve for veldig mange aktører. Det å skulle begynne å gå inn i hele prosessen, hvordan det produktet man faktisk selger, hva alle ulike elementer det består av, og hvilke utfordringer det er å skulle være en, kan vi si for noe, en ansvarlig aktør, både på klima, på menneskerettigheter, på hva det måtte være. Når du ser denne prosessen og alt på en måte som Kristin har presentert, så ser jeg at dette er ikke gjort i en håndvending. Og jeg tror det er en viktig lærdom for mange av oss som jobber med saksfeltet som handler om miljøbevaring og beskyttelse av menneskerettighetene, og også få innsikt i hvor omfattende prosess man må gjennom som en næringslivsaktør her nå der ute, for å skulle være det vi mener ville være å være en ansvarlig næringslivsaktør. Så stor respekt for det arbeidet som gjøres, og jeg vil også si at presentasjonen til Frode, hvor du viser hvilke bærekraftsmål som dere har definert som viktige for Ruter, så kan jeg si med en gang at de fire bærekraftsmålene som dere har definert som effekt, det vil si god helse, anstendig arbeidsliv, økt likhet og det å få stanse klimaendringene, det er vel de bærekraftsmålene som dere kan ha i mente egentlig nå, når jeg har min presentasjon. Og jeg har bare lyst til å sette agendaen med en gang. Amnesty er virkelig opptatt av det grønne skiftet. Og fullt innforstått med at det grønne skiftet, det må skje. Vi er en fullt og helt støttespiller for de endringene som nå gjøres og de grepene som tas for å få til det grønne skiftet. Men så er vi opptatt av at måten det skjer på, må ikke skje på bekostning av brudd på menneskerettighetene. Et viktig element i det grønne skiftet er nettopp det å gå fra kjøretøy av alle mulige varianter som går i dag på en eller annen variant av fossil brensel til elektrifiseringen. Vi ser det som et viktig stykke arbeid for å skulle bidra til å stanse klimaendringene. Når vi da ser på hva er det som skal til da, for å få til denne elektrifiseringen, hvilke elementer er det som ligger i bunn, og da tenker jeg virkelig fysisk, helt konkret, i bunn av denne verdikjeden for å skulle kunne elektrifisere i den sammenhengen av oss Ruter, buss, trikk og båt. Det er jo noen helt grunnleggende mineraler, noen råvarer som ligger der helt i begynnelsen av verdikjeden. Og når vi da ser på de estimatene som Verdensbanken kommer med, for en ting er å ta utgangspunkt i der vi er i dag, hvor jo ting må skje ganske raskt i overgangen fra å få elektriske busser, biler, båter, hva det måtte være. Så ser vi at etterspørselen etter de råvarene som skal til for
for at elektrifiseringen skal fortsette slik når etterspørselen faktisk etter denne endringen ser ut, så snakker man altså om at det kommer til å bli en 1000% økning i etterspørselen av de nøkkelmineralene som brukes i batteriene dersom vi skal klare å holde oss til det 2-grads klimascenariet som FNs klimapanel har sagt, det må vi som et minimum klare å få til, hvis ikke så ja, går ikke dette bra. Og det vi ser at det vanligste lag, det er litiumbatterier, som er basert på en kombinasjon av litium, nikkel, mangan og kobolt. Du har litt ulike typer batterier, ulike i den forstand at det er litt forskjellig sammensetning av disse mineralene. Jeg skal først snakke litt om det ene viktige mineralet som det er knyttet store utfordringer til, og det er kobolt. Kobolt er et nøkkelelement i alle litiumbatterier, i hvert fall de litiumbatterier som primært nå baserer seg på kobolt, og det er det veldig, veldig mange batterier som gjør. Og så hvis man da ser til verden, hvor i verden finner man kobolt da? Jo, det landet i verden hvor de største forekomstene av kobolt er, det er i Den demokratiske republikken Kongo. Opp til 70% av all forekomst av kobolt i verden, de finner du i Kongo. Så ser vi at 20% av koboltgruvene i Kongo, det er såkalte håndverksgruver. Det betyr at der finner du ikke noe moderne teknologi. Der har de som jobber i gruvene ikke noen form for verneutstyr i det hele tatt. Det er ikke noe vernesko, det er ingen hjelm, ikke noe beskyttelse rundt munn og nese mot svevestøvet som er der i gruvene. Ingen sikkerhetsforanstaltninger. De menneskene som jobber i disse håndverksgruvene i Kongo, de krabber ned, ofte barbeint i en shorts og en t-skjorte. De har kanskje en caps og en løft i panna. Det er det de har. Så går de altså opp til 70 meter under bakken, og med ren håndkraft banker, hugger ut, graver ut koboltmalmen, som da skal opp igjen på bakken. Og da snakker vi om virkelig dype, smale, mørke ganger, inntil 70 meter under bakken. Og da vi var nede, så vi at, og det har flere bekreftet også, at mer enn 40 000 barn arbeider i eller ved disse håndverksgruvene i Kongo. Vi fant ut at barn etter 14 års alder, de jobber helt konkret fysisk ned i gruvene. Noen av dem går ned på morgenen, er nede i gruven et døgn, kommer opp fra gruven igjen neste morgen. Og så er det unger ned til 7-årsalderen som jobber ved gruvene. Som sitter, som sitter ved gruvene og hogger ut den emalmen som har kommet på bakken for å få ut akkurat det som er kobolt. For det får de kanskje 1-2 dollar i timen. Nei, 1-2 dollar dagen for den jobben. Så dette gjøres for å kunne sikre seg ett måltid mat den dagen. Og så har jeg tenkt, hvis det er mulig å få vist dere hvem den lille filmsnutten her som fysisk viser hvordan liksom dette her foregår. Og så har jeg lyst til å si at kan du slukke lys litt i landet, så det blir litt etter å se filmen, hvis det er litt sikkert for å gå. For Sigurd fiksa det, han sa han hadde sett testet det i året. Skal vi slukke litt lys? This used to be the kitchen in somebody's house. It's now the entrance to a tunnel that goes deep underground. These men have to be careful as they descend, holding onto small ledges on the sides. What they're after is one of the rarest metals found on Earth, cobalt.
and the Democratic Republic of the Congo is the source of more than half the world's supply. Much of it comes from hand-dug, artisanal mines like this one, some up to 60 meters deep. Cobalt is used in the production of lithium-ion batteries, the sort that power your electrical devices, like smartphones and laptops, and also the batteries in electric cars. But these miners, who are too poor to own laptops or smartphones, risk their lives for those who want them. Over the past year, there have been at least 80 fatalities in these mines. But we also spoke to people who said that many accidents aren't reported, and bodies are just left buried underground. They don't have any basic tools, safety equipment, or protective clothing, nor do they wear face masks to save them from a near invisible poison. Inhaling cobalt dust can be extremely dangerous. It can cause a fatal lung disease called hard metal lung disease. It involves long hours and back-breaking labor for little reward. And for many, it's the only employment around. Quant à moi, je suis élève. Cette année, je suis à l'époque. Je n'ai pas de l'argent. C'est pourquoi je l'ai fait pour avoir quelque chose pour retourner les parents. Bon, quand je gagne, je mets petit à petit. Parce que c'est une année de maquis. Après tout cet argent-là, je ne veux pas travailler avec moi. This is the neighborhood of Kazulo in Kwezi City, in the south of the DRC. Residents discovered cobalt here in 2014 and have since hand-dug hundreds of holes in the ground. These mines are extremely dangerous because these miners aren't getting any support from the government. They don't have technical training. There aren't supports within these mines. This region has the potential to be one of the world's richest mining areas. There are dozens of large industrial copper and cobalt mines, but most people live in poverty and scrabble around for a living. It isn't only adults who dig for cobalt. So too do children, earning as little as $2 a day, and they are ripe for exploitation. The United Nations, which is based in the DRC, says that there are at least 40,000 children working in these artisanal mines in the southern part of the country. How many are working on cobalt as opposed to other minerals, we don't know, but it's clearly a very large problem. Just arriving at a place called Malo. It's a lake where women and adults and children as well wash the ore that comes out of the artisanal mines. Youngsters like 13-year-old Charles do this because they can't go to school. Many make a charge to cover teachers' salaries, uniforms, or for learning materials. His father, Francois, says that it's hard even to get enough money to eat. It starts with the miners. They work for themselves or for, you know, other miners, maybe wealthier miners or the landowner. After the mining, they fill up their sacks and then they put them on the back of cars or motorbikes and they take them to a market called Masompo. This is a market for minerals outside of the city of Kolwezi. They take them to this market where there are dozens of individual trading houses owned by primarily Chinese businessmen and women. The local traders sell most of the cobalt to a company called Congo Dongfang Mining, or CDM. It's a wholly owned subsidiary of one of China's largest mineral product manufacturers, Hayo Cobalt. CDM has its own smelting operation, which processes the ore before exporting it to its parent company in China. Hayo Cobalt sells its products to component firms in China and South Korea. Those companies sell their products to other battery manufacturers, with the final product, lithium-ion batteries, sold to household names in Japan, Europe, and the USA, like Apple, Samsung, Microsoft, Sony, and Volkswagen. We believe
that companies have a responsibility to ensure that they are profiting from human rights abuses. Responding to Amnesty's allegations, Heo Kolbold said, "Our company has not been aware that any of our legitimate suppliers has hired child labour in their mining sites or operated in unsafe working conditions. CDM has rigorously selected its ore suppliers to ensure the procurement of raw materials through legitimate channels." LG Chem, one of the world's largest battery manufacturers, confirmed it acquired component metals through this supply chain and says it's now taking active steps to investigate Amnesty's findings. LG Chem supplies Apple with batteries. "Tapping, swiping and pinching have forever changed the way we navigate and experience our digital world." And the technological giant only commented to us by addressing the broader question of due diligence, saying it was currently evaluating dozens of different materials, including cobalt, in order to identify labour and environmental risks, as well as opportunities for Apple to bring about effective, scalable and sustainable change. Sony said, "We take this issue seriously and have been conducting a fact-finding process. So far, we could not find obvious results that our products contain the cobalt originated from Katanga in the DRC. Volkswagen said, "To the best of our knowledge, the cobalt in our batteries does not originate from the DRC. Samsung said it had no direct links to CDM or Heo Kolbold, adding, "It is impossible for us to determine whether the cobalt supplied to Samsung SDI came from the DRC Katanga's mines." Microsoft said, "We have not traced the cobalt used in Microsoft products through our supply chain to the smelter level due to the complexity and resources required." The simple answer is that if Amnesty International can do it, they can do it. Amnesty is now calling on Apple and other giant technology companies to properly investigate the original source of the cobalt in their products. If it is sourced from the DRC, they and the DRC government should ensure that children are removed from the mines and working conditions for everyone else are made safer. Hvis dere noterte ved svaret på alle disse her, to the best of our knowledge, så vidt vi vet, så det ikke sånn og sånn og sånn. Eller dette så komplekst og så vanskelig å forsøke å finne ut av, at dette kan vi nesten ikke forvente at vi skal kunne klare. Vi kontakter, den første rapporten vi laget på dette her heter nettopp This is what we jive for, som dokumenterte de faktiske forholdene på bakken i Kongo i disse gruvene. Det kom i 2016, og så hadde vi en ny rapport i 2017 som vi kalte Time to Recharge. Og det var da vi tok kontakt med 29 av verdens største bilprodusenter og IT-teknologiprodusenter og spurte dem rett ut. Kan dere fortelle oss hvor kobolten som er i batteriene dere anvender i produktene deres faktisk kommer ifra? Dette var altså i 2017. Ingen av de 29 multinasjonale selskapene kunne svare oss på det. Og som dere ser av noen eksemplene her, så er de ganske sånn unnvikende på ja, så vidt vi vet, og ja, men dette er vanskelig og sånn og sånn, og ja, nei, vi tror ikke at det er noe. Men altså ingen av disse kunne de vise oss og dokumentere hvor kobolten kom ifra, eller om de var sikre på at det ikke var mange et barnearbeid eller livsfarlig arbeidsforhold. Så har vi en pågående dialog med de samme 29 selskapene, så ting er i ferd med å endre seg litt til det positive. Men det bare viser at det er på en måte nedslående at så store toneangivende selskaper som vi vet har langt mer ressurser enn en organisasjon som Amnesty har, ikke har valgt å prioritere og bruke noen ressurser på å finne ut av hvordan ser leverandørkjeden vår ut. For vi mener dette er et valg man kan ta og kunne bruke ressurser på hvis man mener det er viktig nok. Men tydeligvis så må det gjerne skje noe. Noen må lage litt bråk og spørre rundt det slik vi har gjort, og så forandrer ting seg sakte men sikkert litt i riktig retning.
Det var kobolt. Og så det altså slik at veldig mange av batteriene bruker ikke kobolt. Sånn som Kristin fortalte at kun så mange av bussene dere har bruker batterier med kobolt. Men et langt større antall av Ruters busser har litium som et nøkkelelement i sine batterier. Og hvis man da ser på den enorme veksten som nå innen elektriske kjøretøy, i produksjonen og bruken av elektroniske produkter, og for så vidt på annen type elektriske produkter, eller omgjøring av sol til energi, eller vann, bølger til energi og så videre. Alt dette er jo avhengig av at man har batterier. Vi ser som sagt at det er en enorm vekst i antallet elektriske kjøretøyer og utstyr og så videre. Det betyr, ifølge Verdensbanken og andre analytikere, at litium kommer til å bli fremtidens mest etterspurt mineral på dette området. Så ser vi at mer enn 60% av all litiumsforekomst befinner seg i den såkalte litiumtriangelet i Sør-Amerika, Chile, Argentina og Bolivia. Der er altså verdens største forekomster av litium. Og som Kristin var så vidt inne på, så er det ved noen av disse råmaterialene og utvinning av de er et enormt energikrevende. Man bruker med andre ord veldig mye energi for å utvinne disse mineralene. Så kan du si at det eksempelet jeg viste fra Kongo viser at det er veldig menneskelig manuell energi som brukes. I hvert fall av de såkalte håndverksgruvene. Men når det gjelder litiumutvinningen, så er det virkelig veldig viktige andre ressurser som anvendes for å få litiumen til å bli litium, for å si det som både brukt og kunne brukes. Det er enormt forbruk av vann. Man er helt avhengig av et enormt forbruk av vann for å utvinne litium. Og hvis man ser på hvilke områder hvor dette litiumtriangelet er, og hvor i Chile, Argentina og Bolivia det er, jeg har vært i nærheten av det som er i Argentina, så vil du se at da, du kommer nesten til et område som ser ut som en sånn saltlake. Så litium befinner seg i sånne saltvannstørkende områder. Og det sier seg selv hvorfor man da trenger enorme mengder for å få utvinnet litium av disse områdene. Det er et knippe, ganske store gruveselskap, ikke mange, men et lite knippe, som er de som har virksomhet og driver med utvinning av litium i dette litiumtriangelet. Og de anklages blant annet nettopp for at de bruker langt, langt mer av den knappe ressursen som vann er i denne regionen, enn den kvoten de har fått tildelt. Og så er det egentlig slik at det er kun i Argentina at gruveselskapene har fått lisens til å utvinne litium. Og hva er så problemet i tillegg til at man bruker enormt mye vann i et område hvor det faktisk allerede er knappe på vann? Jo, for det bor jo faktisk noen mennesker i disse områdene. Og hvem er det? Det er urfolk. Der bor det urfolk som har levd der, alltid på en måte. Lenge før noen i hvert fall tenkte på at oi, her kan man faktisk utvinne litium og sende mye penger på det, og det skal brukes i batteriene og til det grønne skiftet og så videre. De lever i dette området hvor det nå er knapphet på vann, og hvor nå enorme mengder av det vannet som de er avhengige for å kunne ha der, nå brukes i veldig, veldig stor grad av disse gruveselskapene. Så det disse indianer gruppene, urfolksgruppene, kritiserer både myndighetene og selskapene for, det er at deres rettigheter blir ikke hørt respektert i det hele tatt. At det forsvinner i dette store bildet og jaget etter litium, og den store, skal vi si for noe, inntjeningen som nå er i den industrien. Og de urfolksgruppene da, som lever ved disse litiumgruvene, det de primært protesterer mot, det er mangel på reell konsultasjon. Det er en egen FN-erklæring for urfolks rettigheter som sier at myndigheter og enhver annen aktør, inkludert selskaper, plikter å ha en reell
og åpen og fri konsultasjonsrunde med alle urfolksgrupper som på noen måte er berørt av næringsvirksomhet i sine områder. Denne konsultasjonsrunden, den er man ikke spesielt opptatt av, hverken fra argentinske myndigheter eller disse store gruveselskapene. Og jeg skal nevne igjen at nå hørte dere at en toneangivende aktør i koboltindustrien i Kongo, de er kinesiske aktører. Det er kineserne på bakken i Kongo som er oppkjøpene. Det er kinesisk smelteverk i Kongo. Det er kineserne som har den siste refineringen av kobolten før den da materialet eller produktet selges til Sør-Korea og Japan primært, som da lager batteriene. Også her da, i litiumindustrien i triangelet i Sør-Amerika, er det kineserne som er de store aktørene. Så mangel på reelle konsultasjoner. Det faktum som det alltid er, at de store inntjeningene som gjøres ved en slik industriutvikling i urfolks nærområde, lite eller ingentingen av den berikelsen som kommer av det, tilbakeføres til urfolks lokalsamfunn. De ser lite eller ingenting av den gevinsten det er å ha den industrien. Og ikke minst da, når da skaden er gjort, når livsgrunnlaget for dem er ødelagt som følge av den formen gruvedustrien opererer på området deres, så får de altså ingen oppreisning eller kompensasjon for livsgrunnlaget som er ødelagt og for miljøødeleggelsen. Kjapt da til hva kan dere og vi gjøre? Og først og fremst da dere som selskap, hva kan dere gjøre for å sørge for at batteriene ikke er bare med på å lage et grønt skifte, men at også man har etiske batterier. Pri 1 for et hvert selskap og næringsaktør er selvfølgelig å gjøre en skikkelig risikoanalyse av egen virksomhet, og ikke minst av leverandørkjeden og av partnerne. Og så kartlegge hvilken risiko er det for at vi i vår egen virksomhet, eller hos leverandører og partnere, bryter menneskerettighetene eller forårsaker stor miljøskade. Og når man da har identifisert hvilken risiko man løper som aktør, og etablerer de nødvendige tiltakene for å forebygge denne risikoen. Dette burde være et hvert selskaps egeninteresse å gjøre. Fordi prisen for ikke å gjøre det er veldig høy. Et eller annet tidspunkt kan gå fryktelig galt, og du sitter der og betaler prisen for det på alle måter. Så hvordan kan man da gjøre det for å forebygge denne risikoen? Jo, så må du ha en policy på menneskerettigheter og miljø. Sørg for å ha opplæring av alle dine ansatte, slik at de faktisk vet hva er egentlig vår policy på dette her da. Sørg for at du har et monitoreringssystem som faktisk følger på om alle i selskapet ditt og dine partnerleverandører faktisk etterlever den policyen som dere selv har sagt at dette skal vi gjøre. Sørg for å ha det nedfelt i alle kontrakter dere inngår, at respekten for menneskerettigheter og miljø er en grunnleggende verdi for dere som selskap. Etablere en varslemekanisme. Det kan være alt fra en varsletelefon, et telefon eller hva som helst, slik at folk kan tipse dere hvis noe er galt. Og dere må jo gjerne ha samarbeid med aktører som oss, eller mange andre som kan dette, hvis dere ønsker hjelp til å kunne få gjort dette. Det er mange der som er veldig for å si at dette kan vi godt være en sparringspartner på. Så bruk sånn som oss og andre til det. Dere bør ikke sitte med deg alene. Så kan dere gjøre ting som da er ikke nødvendigvis deres primære ansvar, slik jeg mener dette første jeg fortalte faktisk er. Men dere kan for eksempel gjøre slik som nå da B&B Group, BAS SS, Samsung SDI og Samsung Electronic, som da lanserte en pressemelding tidligere den 19. september. Hvor de altså sier at de nå har startet i fellesskap, noe de kaller det Cobalt for Development. Hvor hovedmålet da er å prøve å helt fysisk bidra til trygge og forsvarlige arbeidsforhold ved gruvene, koboltgruven i Kongo, og at ikke det er barnearbeid der. Og i tillegg, finne ut av hvordan kan vi skal nå først ha et sånt treårig pilotprosjekt, finne ut av hvordan kan vi også bidra til noe positivt og bærekraftig i det lokalsamfunnet hvor gruvene faktisk er. Dette bestemte disse store multinasjonale selskapene for å gjøre. Vi har vært i tett dialog med dem. Det skjer denne type initiativ som er utrolig viktig. Akkurat som den bevisstheten som Ruter har nå, og all den energien og ressursene som dere medlegger i nå. Og ikke bare være en grønn aktør, men å være en etisk aktør også. Det er superviktig, og vi ser nå at det skjer masse på dette området som vi har tro på kan faktisk bidra til
helt konkrete forbedringer på bakken. Enten det I koboltgruvene, eller om det I lithiumgruvene I Argentina. Da takker jeg deg. Takk, Beate. Da går vi videre I programmet vårt. Da det Volvo som neste. Da dere fått litt av hvert å... Bare snakk svensk, vi skjønner det så godt som bare det. Ja, takk for at jeg fikk förmånen att få komma hit. Jag heter Peter Danielsson och har jobbat med miljöfrågor på Volvo I över 20 års tid. Jag har varit miljöchef I 10 års tid, men jag lite stand-in här för tillfället för vår ordinarie miljöchef här, pappaledig. Jag tänkte berätta egentligen om hur brett jobbar med miljöfrågor, men jag förstod att programmet här var inte intresserad av att veta hur vi jobbar med de här så kallade konfliktmineralerna. Så fokus ligger på den delen, men jag har lite grann slutet på hur vi generellt sett arbetar med programmet. Jag satt och tittade på filmen här om Kongo och då fick jag en liten flashback här. Min morfar, eller farfar var gruvarbetare I Malmfälten I norra Sverige. Han började som gruvarbetare när han var 16 år och han var banarbetare I vårt sätt att se det. Jag försöker kunna röra snabbt lite för er. Vad tror ni en gruvarbetare tjänade 1918 I Sverige? En krona timmen eller två kronor per dag eller något. Det var ännu värre. Han hade inte ens timpenning. Det var styrkan av människan som han promoverade. Så det var omfånget på bröstskorgen. Det var det som han måttet på hur mycket du fick betalt. Han jobbade 6 dagar I veckan. Han lastade 30 ton. Malm I en sån här malmvagn då från golvet och upp dit upp. Han var ganska muskulös kan jag säga. Men det var ett hårt liv. Han jobbade 30 år under gruvan och han var ändå 80 år gammal. Så att vi hade närmast slavliknande förhållanden även I Sverige för mindre än 100 år sedan. Men nu ska jag berätta lite mer om det här. Ni ska vara väldigt glada över att industrin har utvecklats och idag så sker all hantering uppe I malmfälten med maskiner och elektrisk drivmaskiner. De här konfliktmineralerna I alla fall har vi då satt fokus på inom Volvo-gruppen. Så vi har precis ett program som en pilot för att hantera de här frågorna. Nu ska man också veta att vi är inga stora inköpare, för vi har nyligen så att säga I Volvo-gruppen börjat med batteridrift. Vi har gått före när det gäller bussar med hybridbatterier. För ungefär 10 år sedan så kom vi in med våra hybridbussar. Men det är ganska nyligen vi går med full elbussar. Några ord bara om gruppen. Vi är 100 000 anställda, omsätter ungefär 400 miljarder kronor av 10 olika varumärken kan man säga. Den tyngsta delen av lastbilsrörelsen som omsätter 70% av omsättningen. Och vi har funnits sedan 1927. Vi har då en inköpsorganisation som är gemensam för hela gruppen. Och sen har vi även små organisationer I varje varumärke. Det här inköpet som vi gör varje år är ungefär 140 miljarder svenska kronor. Vi har 30 000 underleverantörer. Och antalet artiklar vi köper varje år är 2,2 miljarder. Så det är ganska mycket att göra kan jag säga. Vi har naturligtvis en miljöpolicy vilket vi har haft under lång tid. För vi har 3 kärnvärden som kopplar an till Volvo-varumärket. Det är omsorg om miljön, det är säkerhet och kvalitet. Vi jobbar naturligtvis hela tiden med att få ner fotavtrycket på miljösidan. Och vi gör naturligtvis det med våra underleverantörer också. Så vi har projekt på olika nivåer för att lösa detta. Vi har en speciell code of conduct som vi har haft I miljöområdet. Och den här har vi nu gjort en förnyad sådan när det gäller inköp utav våra underleverantörer. Och vi jobbar naturligtvis på olika sätt att få ner vårt fotavtryck miljömässigt med emissioner. Cirkularitet, minska avfall och energiförbrukning bland annat.
Tittar vi sen på hur vi jobbar med det här explicit på inköpssidan, så är det ju hur vi ska hantera planetens resurser på olika sätt. Vi har hur vi hanterar människor och det vi kallar för profit, som är sluttampen, måste vi ändå tjäna pengar på det vi gör. Men vi ska göra det på ett ansvarsfullt sätt. Och det här finns då nedbrutet förklaringar hur vi ska agera på olika sätt och framförallt också vilka krav vi ställer på våra underleverantörer. För att få en långsiktigt hållbar upphandling. Så vi har kommit med en ny, som vi kallar för vår Supply Code of Conduct, som innebär att vi har en uppsättning av krav som alla måste klara, alltså baskrav. Och sen har vi aspirationskrav, det är dit vi vill nå på längre sikt. Och de här fem områdena är det som omfattas. Att tänka på sådana människan, både när det gäller mänskliga rättigheter och arbetsförhållanden, hälsa, säkerhet, ansvarsfull hantering och uppköp av råmaterial, vilket miljöavtryck vi får och affärsetik. Och den här är en ny utgåva som kom i början av året, som då alla våra leverantörer får till del, alla 30 000. Vi har då i det här dokumentet förklarat lite mer hur vi ser på frågan om hållbar materialhantering och det vi kallar för 3TG, de här ämnena som börjar på T3 stycken, och sen har vi guld och så har vi lagt till kobolt, så att det är fem ämnen som omfattas. Och här vill vi då att dels att man ska så att säga ha ett baskrav, men sen att man då på frivillig basis ska undersöka sin leverantörskedja, framförallt då för de här fem utpekade ämnena. Och det är då tenn, tantal, wolfram, guld och kobolt. Och det här finns då en speciellt definition av i den här så kallade Frank-Bolt-akten. Men vi har lagt till då kobolt som en extra del. Och det finns då en modell för den här utvärderingen inom ramen för OECD, som har haft det här på sin agenda under längre tid. Och den här utvärderingsproceduren är också något som vi följer då, ett femstegsprogram som varje leverantör ska kunna, så att säga. Man måste ha ett managementsystem för att hantera frågan. Man måste identifiera risker i sin supply chain. Man måste då titta på vilka risker som kan uppkomma och göra oberoende tredjepartsbedömningar, så att säga, så att man inte alltid själv gör det. För att en viktig del i det här, det är ju transparensen. Att man gör någonting själv som ingen annan har insyn i kan skapa ett trovärdighetsproblem. Så här måste man ha en tredjepartsgranskning helt enkelt. Och man måste också vara väldigt publik med den information som man kommer med. Och sen måste man då årligen rapportera de här findings som man har fått utifrån den här hanteringen. Det finns också ett mer bredare initiativ som omfattar alla branscher som handlar med den här typen eller kommer i kontakt med den här typen av material. För att vi har ju en elektronikindustri och vi har andra industrier som använder den här typen av material i sina produkter. Och det här har vi anslutit oss till i Volvo-gruppen, den så kallade Responsible Minerals Initiative. Och de har också då en process för att utvärdera olika smältverk och raffinörer då för att titta på vilken nivå de här ligger på. Och det här är information som då publiceras. Så när vi går in och ska utvärdera en ny leverantör på en produkt som innehåller någon av de här ämnena, så kan vi se hur de förhåller sig till andra. I vårt förfrågningsunderlag då till leverantörerna så har vi dessutom lagt till en specifik hantering av konfliktmineraler, en teamplay, som man går alltså in på en hemsida hos oss och så får man lägga in den information som är känd, eller där det finns luckor också. Och sen har vi en specifik template för kobolt-hantering. Det här programmet startades ganska nyligen och det kommer nu att ske som en pilot i första fasen,
Och den här förfrågningen går ut nu under kvartal 4 i år. Och sen kommer vi att ha en årlig uppföljningsprocess kring hanteringen av detta. Och som jag nämnde så är en av de väldigt viktiga delarna här, det är transparensen. Att det sker tredjepartscertifiering och att den här informationen kommer till publik. Och den här cykeln då kommer vi att fortlöpande göra. Att man ska identifiera vilka leverantörer som har den här typen av ämnen. Man ska se till att de kommer in i programmet, att de svarar på uppgifterna, att vi analyserar det här och sen att vi väljer naturligtvis goda leverantörer och att vi har en transparent uppföljning. Och när det kommer in till helt nya leverantörer, för vi har ju befintliga leverantörer, vi måste alltså kartera det först, men när vi också utvärderar de helt nya leverantörerna så är det också en process som är viktig för dem. Jag kan ju nämna att vi har ingått ett samarbetsavtal med Samsung för nästa generations batterier i Volvo-gruppen. Och det är glädjande att se också att de har tagit ett steg i den här riktningen. En av orsakerna är just konfliktmineralfrågan. Vi hade lika gärna kunnat lera oss med en kinesisk leverantör. Men när vi väger samman allting så fastnade de inför Samsung. Det är också så här att vi har jobbat med miljöfrågor i Volvo. Ja, väldigt kraftfull ska man säga sedan 70-talet. Den första oljekrisen var en varningsklocka ska man säga för hela transportbranschen och väckte upp i alla fall mitt företag. Men man måste sätta in det i sitt sammanhang. Man kan inte bara säga att vi tar bort kobolt ur hela kedjan. För vi måste alltså väga alla för- och nackdelar med de här olika ämnena. Ett batteri utan kobolt har en annan egenskap än ett batteri med kobolt. Och det är så att säga sluttampen när man har vägt alla de här för- och nackdelarna mot varandra så man kan så att säga, göra det bästa estimatet. Så kommer vi fram till att vi även framledes som måste ha kobolt i våra batterier så måste vi naturligtvis lösa den här frågan om att vi sourcar det på ett ansvarsfullt sätt. Men vi jobbar då med sättet att få in datat och vi har så 30 000 leverantörer. I buss ingår det jag skulle säga någonstans runt 4000 komponenter. Och då har vi ett materialdatablad, material data sheet, som skickas ut till alla leverantörer. Som måste då fylla i vilka ämnen ingår i den här produkten som du säljer till Volvo. Och det finns en portal där man fyller i det här och sen genomförs det här av en tredjepartsgranskare. Det är alltså inte Volvo som gör granskningen. Vi har lagt det utanför för att få den här möjligheten till så att den blir oantastlig så att säga så att det inte är våra data utan det är en tredje part. Och sen så har vi specialister som tittar på det här och ibland så får vi avvikelse på olika sätt. Då får man skicka tillbaka det här och så gör man om loopen igen. Och till slut så får vi en accepterad materialdatablad och då står det mängden av material, alltså av olika kemiska substanser och råmaterial. För att en viktig del av det här är att se till att vi inte får in oönskade kemiska ämnen i våra produkter. Vi har en så kallad REACH-lagstiftning i Europa och det finns motsvarande lagstiftning i USA när det gäller kemikalieinnehåll och utfasning av kemikalier. Och sen inom Volvo har vi haft mer än 30 år egna listor på röda ämnen som inte får ha, svarta som måste avvecklas snabbt och gråa som på sikt ska avvecklas. Och de här jobbar vi med kontinuerligt naturligtvis. Sen måste man se det här i ett ännu större perspektiv och det är i form av livscykelanalys. Och det har vi jobbat med inom Volvo i mer än 25 år. Vi gjorde ett stort projekt för 25 år sedan med andra industriföretag i Sverige och universitet. Där vi utvecklade hela metodiken för livscykelanalys. Och här handlar det om att vi nu ska ha 7 stycken typiska standardbussar kan vi säga. Och gå igenom då alla, vi kallar för bill of material, allt som bussen innehåller, alla material. I vilken så här, utsträckning det här är, aluminium och stål, allting. Och det här är då från materialdatabladen, så tar vi in den informationen. Sen sätter vi ihop bussen med ram och motorer och så vidare och får ett chassi. Och sen bygger vi också en body som vi ställer på det här chassit. Det här gör vi i vår verksamhet i Polen.
chassiverksamheten ligger i Borås i Sverige. Och då har vi fått fram en färdbuss. Men sen tittar vi också på användningsfasen. Beroende på om den använder el eller diesel eller gas eller vad det nu kan vara. Hela underhållsdelen och sen hur vi tar hand om bussen i sluttampen och end of life. Och då får vi hela livscykeln med oss. Det här, man kan säga att vi gjorde en livscykelanalys på en komplettbuss redan för 15 år sedan. Det var den första världen. Det var faktiskt inte någon av våra konkurrenter har gjort en fullständig analys än på livscykelanalysområdet. Men det är så här i alla fall vi jobbar. När vi tittar också på end of life så är batterierna en viktig del. Och mycket riktigt som sades här innan så måste vi ju lösa frågan om att ta tillbaka materialen som finns i batterierna. Vi har för sig jobbat nu med att förlänga batteriets livstid genom att vi har ett samarbetsprojekt i Göteborg där ett nybyggt hus har fått batterier som är uttjänta från våra hybridbussar. De har då solceller på taket och laddar in då lysen i de här batterierna. Men ännu viktigare är att vi hittar ett sätt att återvinna de här hållbart. Det kommer massa nya patent hela tiden när det gäller återvinning av batterier. Men man måste naturligtvis vid designen av battericellen tillse att den är gjord för att kunna återvinnas på ett bra sätt. Så att med förenade krafter så kan vi nog göra det här väldigt mycket. Tack så mycket. Tack ska du ha. Då kan inte du bara stå hvis du kan det. Det är det som kommer. Så har vi lite tid. En halvtimme till spørsmål, svar och samtale till våra tre. Har presentert i dag. Jeg har mange spørsmål jeg skal slippe dere til først, men først da så vil jeg si tusen takk til alle tre, også til Amnesty, disse filmene. Jeg må si så helt personlig, ved å se sånne filmer, det trengs. For du trenger å liksom se det for å virkelig forstå det, og du trenger å forstå det for å liksom virkelig sette deg an og gjøre den jobb som trengs for deg. For jeg som mange, altså man sitter og skriver og hører om tallene, men det først man ser liksom, ser bildene av antall hus, mennesker, barn, som jeg tror man gjør at man får den der ekstra påminnelsen at fanken, det her er ikke greit. De gjør det mer. Så tusen takk for alt med ekstra mye for sånn type påminnelse av hva det egentlig handler om. Er det noen som har spørsmål? Det er sant. Jeg vet, det sitter veldig mange kompetente mennesker på området her. Marius, jeg er fint å presentere deg kort selv til de andre. Ja. Jeg er Marius Kjærseth i Zero. Jeg hadde bare lurt egentlig på den kartleggingen som du har gjort, både fra Volvo og Kristin på den leverandørkjeden. Altså, for det er jo som du sier, det er 4000 komponenter som inngår i en buss. Alle andre materialene, så på den hovedfunnlisten som du hadde, Kristin, så sto det ikke noe om hele, liksom, alle andre materialene i skroget og i bussen, på litt sånn kuttet til da, potensielle risikoområder. Betyr det at jeg kan har man gjort det grunnlig og konkludert med at der er det ikke noen risikomaterialer som vi trenger å fokusere på noe mer, eller har man ikke kommet langt nok på det? Ikke det helt tatt. Nå har jeg gitt dere en bitte liten smaksprøve på den store rapporten. Og så er det jo risiko knyttet til alt. Men det vi har prøvd å gjøre er å se det som er nytt for oss, og det som er verst. Så dette er ikke noe som skal, liksom, hva skal jeg si, renvaske utfordringer knyttet til det ene eller det andre. Men vi prøver å lage et grunnlag for å jobbe systematisk og risikobasert. Da må jeg si en kommentar også fra Rute for eksempel. Det liksom, litt forklare på frokostmøtet her også. Vi har en kultur og en lyst til å gjøre noe rundt med at vi går litt fort ut, men når vi har noen innsikt og noen rapporter og så videre. Og det er egentlig for å lære, men som Kristin er veldig viktig å si, det er sånn at det kan til og med at det er noe feil av det vi presenterer, og da ber vi virkelig om å få innspill, slik at vi kontinuerlig oppdaterer vårt grunnlag, i stedet for at de skal ha alt klart på vår side, før vi går ut med det. Jeg fikk et innspill i sted fra DEC, om det var noe innspill der også. Så det er det vi er her, vi kommer til å jobbe med det, og få kunnskap, og dele kunnskap, oppdatere oss hele tiden. Så
Det finns mer än mineraler. Det syns jag är jättebra, så du inte missförstå mig. Det var bara för att lära av det du har gjort. Ja. Ja, när det gäller materialinnehållet i elbuss så är ju stor andel i metall och framförallt stål. Och stål köper vi från europeiska leverantörer. Och detsamma gäller aluminium. Det är också relativt mycket aluminium i elbussen. Polymerer också något som köps från Europa i första hand. Och däremot finns det legeringsmetaller som zink, krom och så vidare som kommer från utlands, ja, icke-europeiska leverantörer så att säga. Med ibland tveksamma givetvis arbetsförhållanden. Men det är väldigt svårt, just det är ungefär samma problem med de här fem ämnena som är just legeringsmetaller. Att det är en lång kedja som man måste ta sig igenom för att hitta ursprunget så att säga. För det handlas ju på en världsmarknad de här ämnena. Men det är något som vi måste jobba vidare med. Så att vi, det är där som är bra med vår Code of Conduct, att den tar inte bara fem ämnen. Den vill ju också se hur vi hanterar även andra ämnen. Och inte minst kemikaliesidan, att vi hela tiden är bättre på att ta bort kemikalier som är skadliga för människor och miljö. Siri Engstedt, jag kommer från Factlands. Factlands är en sällskap som jobbar med att följa upp leverandörkedjor och vara med kunder. Vi håller på med undersökningar som får fyra offentliga inköpare på batterikedjor bland annat, som ska komma väldigt fort. Hör du det där bak? Jeg synes det er veldig beundringsverdig at jeg har gjort denne jobben. Det er veldig flott, og jeg synes også det er veldig flott håndtert på radioen og sånn. Man sa at jeg skal virkelig gjøre dette her. Og så sier jeg jo, men vi ønsker å ta i bruk ny teknologi. Der er det risiko, og den velger vi å ta. Og jeg tror det som en aller aller største faren på dette her, det er at man forutsetter at ting er i orden. Sånn som på klimautslipp, da. Så i Norge når man skulle si hva var det totale klimautslipp i Norge, da vi forutsetter at det er i orden, vi forutsetter at det er i orden, forutsetter at det er i orden. Så jobber vi med dette og dette. Og det er veldig fort gjort at man gjør på andre områder også. Man sier det er noen andre som skal ta seg av at dette er i orden. Og jeg synes det som dere illustrerte veldig bra her, da, det er at det er hver enkelt aktør som må være helt tydelig i sine kontrakter og sitt arbeid med sitt nærmeste ledd. For det er ikke sånn at du, liksom, du er ikke nødt til å gå helt ned til nederste tråden eller den nederste lille fliken av det metallet. Men hvis du er veldig, veldig tydelig av den du kjøper, til den du kjøper, at dette, sånn er reglene, og dette må vi, dette er de kravene, dette er de forventningene vi har til hva vi leverer. Så jeg synes det er en fantastisk begynnelse, og så lurer jeg litt, har man tenkt noe på hvordan man skal prøve å sanksjonere det da, for å få dette, for å få da neste ledde til å gjøre på alvor, neste ledde til å gjøre på alvor, sånn at dette blir ordentlig den der pushen som dere jo viste veldig tydelig at trengs. Først så må jeg si hvor viktig det er å si at vi er i en læringsfase. Men, og så er det jo to sider av denne saken. Det ene er å sanksjonere, og det andre er å belønne. Vi har i dag en drivstoffmatrise som vi bruker når kontraktene, kjørekontraktene for bussene inngår. Så der gir vi jo poeng avhengig av hvor miljøvennlig det tilbudet vi får inn her. Så hvordan vi skal løse dette, hvordan vi skal gi poeng, hvordan vi skal evaluere, hvordan vi skal straffe i en kontraktsperiode, alt dette er alt for tidlig å si noe om. Men det vi gjør nå er å bygge kunnskap om hva som er utfordringene, hva vi kan forvente av markedet, sånn at ikke vi stiller krav som faktisk ingen kan levere på. Da er jo worst case scenario at vi ikke får noen som vil kjøre buss for oss, og dit vil vi jo i hvert fall ikke. Så vi må være både visionære og forsiktige i samme samtidig. Det er en vanskelig hverdagsgang. Den konservative visionære. Jeg prøver å supplere på det. Vi har også hvis jeg kan ta tre områder da, som man kan operere, det er en ting er å få og dele innsikt, som vi gjør her, og vi er og forsøker å hente innsikt fra forskjellige steder, og det tror jeg bare gjør mer. Og alle leverandørene har jo på en måte sin egen verdikhet forståelse, så jeg må på en måte dele og lære og klare å finne felles begreper på det her.
Det andre er som liksom, det det hvordan hva man gjør nå i anbudene våre. Hvordan det vi på best mulig måte skal jobbe i anbudene våre for å stille riktig krav til neste ledd som igjen da må stille krav videre i det leddene. Det blir liksom mer sånn indre filen. I går også hadde vi et bærekraftfokus på en dag hvor mange lederne var, hvor lederne i alle kollektivtrafikkselskapene, Ruter og operatørene og en del andre var sammen, og tematikk var bærekraft. Og litt av det vi går på løpet av, er at noen ting er greit at vi liksom gjør i anbud. Andre ting er faktisk fint å bare samarbeide om. Noe som treffer liksom bunnlinja for alle, kan man rett og slett bare forsøke å finne en måte å samarbeide på. Så det å finne sånn balansen mellom hva kan gjøres i samarbeid, for det er en kjempefin innovasjonsplattform. Og her må vi som leverandør putte inn i vår innkjøp, som igjen fire bussoperatører, to båtoperatører, tar til seg og stiller krav til Volvo og de andre som gjør sitt, for å stille krav til nedover i batteriverdikjeden. Det liksom begge, tror jeg, må til da, av prosesser som for å få dette til å fungere. Kan jeg snike i køen, Magne, og bare stille et lite spørsmål til Beate? Nei, for jeg tenker på det med, vi snakker så mye om å stille krav og belønne og alt mulig, men alle, samme hvor vi jobber enn og hvor vi er jo opptatt av at verden skal bli et bedre sted, og det gjelder jo leverandørkjeden også, så jeg tenker hvor viktig det er å drive kompetansebygging og fortelle hvordan verden er skrudd sammen, om det også er en del av det dere gjør da, vekke litt. At man ikke trenger bare krav og forventninger, men man også trenger den personlige ønske om å bidra, at det også betyr noe i den store sammenhengen. Jeg tror det er et viktig poeng du har der. Jeg har jobbet med mennesker til næringslivet til et liv, opp mot enkeltselskaper. Og det man noen ganger glemmer når man er på denne siden av bordet som jeg er, som da er enten en menneskeorganisasjon eller miljøorganisasjon eller hva det måtte være, det er at alle de som jobber i de selskapene som man liksom utfordrer, de er som deg og meg, og som ønsker å være stolt av det stedet de jobber. De er dritdeiv av å måtte sitte liksom rundt en familiemiddag og forsvare ting arbeidsplassen deres er ansvarlig for som ikke er bra, eller være ute med venner og måtte gjøre det. Så mitt utgangspunkt er alltid, når jeg er i møte med selskaper og kan snakke med ansatte og ledelse, er å tenke at dere ønsker egentlig det samme som meg, være stolt av det dere jobber med, og hvordan få dem inspirert til å kunne da være en medspiller for en aktør som Amnesty, og kunne bidra med litt forventninger og ønsker internt selv, opp mot egen ledelse, at de selv kan ta et eierskap til at det er klart vi ønsker å bli best i klassen, vi på miljø, eller antikorrupsjon, eller på å respektere menneskerettighetene. Og heller være åpen på fra vår side og kunne si at vel, okay, dette er de faktiske forholdene. Slik kan det faktisk ikke være. Dere har en rolle å spille her, og slik og slik og slik kan dere gjøre det. Enten på den strenge måten, eller å si, gjør dette her på den og den måten, og så da samtidig justere hvorfor dette her gavner selskapet ditt. Sånn at man liksom, ja, at selskapet selv med sine ansatte og ledelse får et eierskap til å skulle se hvorfor dette her er en win-win-situasjon og bli med på de endringene som må til da, for å respektere menneskerettighetene, for å bekjempe miljøødeleggelse og så videre. Så jeg er veldig enig med deg i det, og ha den der takk med at vi er altså. Jeg ønsker alle å kunne være stolt av å si hvor vi jobber hen, uansett hvor det er. Forhåpentligvis i hvert fall. Det er i hvert fall utgangspunktet når jeg møter selskaper. Da var det Magne først. Ja, hei. Jeg heter Magne Pauser, jobber i Hjertesander Norge. Et veldig konkret spørsmål til deg, Beate. Når du spurte selskapene om hvor koboten kommer fra, så svarte de dels forvirrende, kanskje. Men noen sa de gjør en due diligence eller aktivitetsvurdering. Fulgte dere opp det? For jeg spør om det fordi at man jobber jo ikke med en grunnleggende forutsetning for en aktivitetsvurdering er faktisk leverandørkjedeanalyse. Så hvis man ikke vet hvor ting kommer ifra, så kan man ikke påstå at man gjør en DD. Så jeg lurte på, fulgte dere opp det, for det er en iboende motsetning å si at man gjør det når man ikke på en måte vet noen leverandørkjeden sin. Helt korrekt. Vi fikk både de svarene som var som at ja, vi regner med at det er bra, uten at de sa at vi faktisk har gjort noen analyser om risikoforhold eller sånt noe. Til de som da sa til jo, nei, men vi som du så, nei, men vi har jo gjort vår egen sånn risiko- og aktsomhetsvurdering, og så vidt vi kan se, ser det bra ut. De har vi fulgt opp på klingen, og de ble jo svar skyldige, ikke sant? For det, hva slags aktsomhetsvurdering har du gjort hvis du ikke har på en måte kartlagt bort en risikoanalyse av leverandørkjeden din, som heter dine så, altså det er akilleshælen din som en selskap, ofte. Så du har helt rett i det du sier der, nei, ja, noen sier at vi har gjort en aktsomhetsvurdering.
Men det var jo ikke en aksjonsvurdering slik vi forventer og krever at de må gjøre. Både for sin egen del og for folk som arbeider mer i leverandørkjeden deres og på bakken. Så det er der vi nå ser en endelig dialog med dem på liksom at de har skjønt at forventningen er noe mer enn det de har gjort så langt, for det var alt for lite. Og hvor de nå har satt i gang, flere av dem i hvert fall, skal ikke gå god for alle her, men flere av disse store selskapene har virkelig satt i gang og gjort en helt annen form for aksjonsvurdering, risikoanalyse, enn de tidligere har gjort. Jag skulle säga att Volvo skulle ju aldrig svara på det sättet som de här företagen svarar, för att det här med transparens är en central fråga. Den har väl lite grann att göra med vilket samhälle vi kommer ifrån. Vi lever i norra Europa, vi har vissa värderingar med oss med demokrati och skydd av mänskliga rättigheter och annat. Och tyvärr är det inte alla företag i världen som har den insikten. Och då får man så att säga hålla sig lite tajt och inte avslöja hur dålig man egentligen är. Skulle vi ha fått frågan skulle vi naturligtvis sagt att vi inte har koll på detta. Men det är också därför vi sätter igång ett ambitiöst program för att få koll på detta. Och när vi får koll kan vi sedan också ställa krav. Men man ska också veta att vi är en liten spelare i sammanhanget. En stor buss innehåller batterier som är på ungefär 250 kWh. En vanlig bil på gatan, en elbil, har 50 kWh. Så fem bilar motsvarar en buss. I Kina förra året såldes det mer än 1 miljon elbilar. Och då kan ni förstå vilken buying power de som tillverkar dem har kontra en liten busstillverkare. Det finns även större busstillverkare visserligen som gör många elbussar. Men vi som liten spelare har inte samma styrka då, som de här som köper väldigt mycket material. Men nu aspirerar vi på att bli mycket stora inom elsektorn när vi kommer med elektriska lastbilar och då kommer volymerna att sticka iväg. Men det är också därför som vi har lier oss för framtidens batterier med Samsung som uppfattas som några mycket seriös spelare. Jag bara chatta typ för det först respekt för det arbete som Volvo gör som det riktigt startar på nu. Det står det viktig respekt av. Och netto för det det gör den jobben det nu sätter igång. Så tänker jag det är sekundärt om det är den största spelaren eller en mindre spelare i detta bilde, för vi trenger goda rollmodeller och vi som aktör, Amnesty och andra, hvis vi da er trygge på at den jobben dere nå gjør er virkelig skikkelig god, vi vil nettopp kunne bruke dere som et eksempel når vi kommuniserer med de store spillerne, og si nettopp, hvis Volvo kan gjøre dette, se og lær, det kan dere gjøre også. For sånn sett så er det, altså, for oss er det sekundært, om ikke dere er den største spilleren, så lenge dere på en måte gjør en skikkelig jobb, så er det en god rolle med deg. Legg til først etter den, altså, der har jo vi som politistrafikkadministrator også en rolle. Og vi har jo sett gjennom elektrifisering at det er liksom vanskelig å påvirke. For 5 år siden, eller for 4 år siden vi begynte å snakke om elektrifisering, så var det ikke så veldig lett å påvirke leverandører. Da så vi at vi måtte være veldig tydelige i vår innflyttrakt. Og så er vi, selv vi i ruten med våre 1200 busser, er ikke så store. Men vi er en del av et nettverk. Vi har en nordisk samarbeid på innkjøp og materiell. Vi er en del av Sustainability Commission, som er worldwide. Alle ser på det samme. Så det er, jeg vil si det er veldig lett å få den påvirkning på tvers av bestillere som kan påvirke da en del av en bransje som ikke er så stor, at kanskje automatisk hadde påvirket resten på en litt kraftigere måte enn vi ellers kunne gjort. Så der ligger alle ansvar. Malping. Ja, Lars Petter Malping jobber i Eideklingen, som har medlemsbedrifter som produserer mange av disse materialene som også inngår i batterier i Norge. Bare til informasjon så har vi også produksjon av 5000 tonn med kobolt i Norge i året. Med nikkel og aluminium, som er det. Jeg skal komme til poenget, jeg skal ikke forskjell om hva vi driver med, men det som er sagt er jo veldig viktig, og det som er på en måte problemet er jo at veldig mye av produksjonen av batterier skjer i Kina, og prepareringen av materialene og i Kina og Korea. Så det, i Kina er jo veldig vanskelig å få innsyn, men absolutt da veldig bra at den setter fokus på dette området og bidrar til at de leverandørene har fokus på det. Da tenker jeg at den posisjonen som Norge Ruter kan ta, det er det at vi har den høyeste andelen med batterier. Vi vil sannsynligvis se de første batteriene være ferdige i bruk. Og som er en viktig del av hvordan man på en måte kan se på levetiden, hva gjør en med de bussene, hva skjer med bussene og batteriene når de er ferdig brukt.
For det er jo tross alt, det er like mange kilo med batterimaterialer i det en leverer fra seg som det en får inn. Så det er en veldig viktig del. Vi har et prosjekt som heter Batman, men som har med, ikke med Batman å gjøre, men med batterimanagement. Og det er å forstå hvordan vi også kan ta en posisjon i Norge på gjenvinning av batterier og få dette tilbake igjen til såkalt jomfruelige materialer. Men jeg tror akkurat gjenvinningsdelen og hva skjer med bussen etter at den er brukt, det er noe vi kan måtte ha fokus på i Norge. Hei, jeg heter Sara Snatambe. Jeg kommer fra DIFI, som er statens fagorgan for offentlige anskaffelser. Og det offentlige anskaffer for 500 milliarder norske kroner i året, så det er veldig, vi har veldig mye innkjøpsmakt, og derfor er det veldig motiverende å høre det dere ute gjør og de andre presentasjonene. Og jeg tenker det var veldig spennende også å høre dere fra Volvo, fordi dokumentasjon er jo så viktig for innkjøpere, hvordan man kan få dokumentert de innkjøpene man gjør, og de med konfliktmineraler. Og vi har jo jobbet litt med konfliktmineraler i IKT-utstyr, og synes derfor det er veldig spennende å høre hvordan dere har jobbet med det i bilbransjen, som selvfølgelig også er veldig, altså mye større antageligvis. Men det jeg egentlig lurte på da, i tillegg til det, er dette med når man snakker om at du sa at det var vel 23 av deres busser som har kobolt i seg, og så sier du at batteriene har jo forskjellige på en måte egenskaper. Noen ganger så vil man jo ha kobolt, og jeg tenker litt, det som ble litt stående for meg var at det er vel ikke heller noe mål kanskje å slutte å handle med kobolt fra Kongo. Jeg tenker det er jo en viktig inntektskilde for alle de som bor i Kongo, sånn at det kunne vært fint om dere sa noe om hva dere tenker at man skal gjøre. Det er vel heller at man skal gjøre disse aktsomhetsvurderingene og passe på at man faktisk ikke bidrar til konflikt i Kongo, men ikke at man slutter å handle med Kongo. Ja, i en ideell verden så har jo alle batterileverandører tatt ansvar for menneskerettighetsutfordringene knyttet til deres produkt, blant annet kobolt. Og så kan vi velge batteri ut fra de egenskapene vi ønsker at batteriet skal ha, sånn at vi ikke velger en batteritype som kanskje passer dårlig i driften fordi vi er redde for å være involvert i menneskerettighetsbrudd. Det svarer jo ikke på spørsmålet ditt, men det er i hvert fall helt sikkert at det å si, høre at et produkt er knyttet til menneskerettighetsutfordringer som kobolt, og siden at det vil vi ikke ha det, det er en veldig, veldig dårlig posisjon å ta, fordi for et fattig land som Kongo, så er jo kobolt det som kan bidra til å gjøre det landet rikere, løfte det ut av fattigdom. Vi har jo hørt her hvordan det stod til i Norden, hvordan stod det til i Norge. Hva har, ja, skal ikke snakke, skal ikke si oljeordet her, men naturressurser kan bidra til at et land blir mer velstående, eller kan bare bidra til krig og konflikt og mer fattigdom. Kan jeg bare si at jeg håper ikke det er noe etterlatt inntrykk i salen her, at Amnestys oppfordring er at man skal boykotte kobolt fra Kongo. Jeg har vært veldig tydelig på det fra vi startet vårt arbeid for etiske batterier for 2 år siden, å understreke at vi sier ikke at man skal slutte kjøpe kobolt fra Kongo. For all del, det er det disse fattige menneskene faktisk har som eneste inntekt, så ikke ta fra dem det. Det vi sier er at vi har et ansvar for å sørge for at de forholdene som er ved gruvene, de må bli trygge og forsvarlige, de må få en leverlønn, og man må klare å fase ut bruk av barnearbeid ved grunnen. Og det mener vi er et helt overkommelig mål å få til. Det er så mange sterke aktører som er involvert i koboltindustrien, enten det er bilprodusenter, batteriprodusenter eller hva det måtte være. Så dette er det mulig å gjøre noe med. Så for all del, ikke fase til å la være å kjøpe kobolt fra Kongo, men bruk ressurser på å få til at det blir god forhold på bakken ved gruvene i Kongo. Vi rekker 2 spørsmål til, tenker jeg, før vi skal begynne å gå for landing. Marius? Jeg har et spørsmål på klimagassutslippene bak produksjonen, som du startet med, Frode, som er jo vesentlig. Til Volvo da, hvis det blir stilt et krav i et anbud om at dere skal dokumentere hvor store CO2-utslipp det er i hele verdikjeden, og hvor mye fossilt innsats faktisk må være det, versus fornybare råstoff og materialer og energibruk. Kan dere det i dag, eller hva skal til for at det skal komme dit, sånn som byggebransjen har jo hatt EPD-er og environmental declarations i lang tid og etterspørt det? Nei, det er så at vi har også jobbet med produkt- og deklarasjoner, så att säga, i miljøsynpunkt. Og i og med at vi har jobbet med livscykelanalyser i mer enn 20 år, kan man veta at
I Europa så har man jobbat i många branscher med det här. Man kan till exempel gå in på vissa stålverk och se vilket totalt utsläpp per kilo producerad enhet du har. Sen finns det branschgemensamma data. Vi försöker ju jobba så långt vi kan då med att hitta från det stålverk vi har hämtat stålet, vilken emission har du där? Annars får man gå på europeiska data. Och det är så vi gör. Man tittar ju liksom från gruvan till att återvinna materialet till sluthandeln. Och det gör vi på varenda material som ingår i bussen. Så det finns en stor sån här råvarudatabas som Chalmers universitet hanterar. Och sen använder vi oss av IDL, ett konsultbolag i Göteborg, som har jobbat med sådana här frågor i mer än 20 år, och de är en av världens främsta, vågar jag påstå. Volvo hade en egen livscykelanalysavdelning som är ungefär 10 heltidsarbetare som vi sen knoppade av till IDL för 5 år sedan. Men de har tillgång till alla Volvos system och allting och jobbar systematiskt med LCA för Volvos räkning. Så nu gör vi inte det in-house, utan vi gör det hos en annan part. Men det blir också då samtidigt en tredjepartscertifiering av alla data är så att säga robusta när det gäller den vetenskapliga delen. Så att syftet med det här som jag berättade på slutet, att vi har 7 typbussar där vi kan redovisa total LCA, är just detta att vi ska ha från så att säga, ax till limpa då, eller från gruva till återvinning. Hela kedjan, med en väldigt hög detaljeringsgrad. Sista spørsmål, Erik Lund. Hei. Erik Lund, jeg jobber i Oslo Vognselskap. Vi kjøper T-banevogner og trikker. Det er litt på siden av det vi har snakket mye om i dag. Jeg hadde likevel lyst til å ta ordet, fordi jeg hører veldig mange her på en måte kommer inn på en problemstilling som handler om at vi er så små og har så liten markedsinflytelse. Jeg hadde lyst til å begynne med å fortelle en kort historie. I verdensmarkedet trikker i fjor, så ble det omsatt ca. 1000 trikker. Av de, så ble 87 solgt til Oslo. Det er en markedsmark på nesten 10%. Det er ekte, ren og ufalsket innflytelsesmulighet. Nå skjønner jeg at det ikke nødvendigvis er tilfellet i den internasjonale bussbransjen, men spørsmålet mitt er jo at der man på en måte ikke automatisk har den innflytelsesmuligheten gjennom markedsstørrelse, har dere noen tanker om hvordan man kan øke innflytelsen sin som kjøper? Fordi jeg tenker at det er jo siste leddet her, det er jo denne verdens ulykker og tilsvarende organisasjoner, sitter jo med en veldig stor, et veldig stort ansvar for at Volvo og mange av de andre leverandørene til syvende sist kommer til å levere de bussene eller T-banevognene eller trikkene som vi som kollektivbransje etterspør. Og da er det viktig at vi klarer i sum å lage den riktige bestillingen. Har du noen tanker om det? Snorre. Du må spare litt på det. Ja. Snorre Lægran i Ruter. Vi jobber jo med en del av det vi snakker om her. Og i tillegg til at vi samarbeider med kollektivfamilien i Oslo og Akershus, som du nevnte i går, så har vi jo samarbeid på med de nordiske hovedstadene. Der hadde vi jo et møte forleden, så skulle vi snakke om nettopp life cycle analyser og det vi snakker om her. Hvor også da vi i Norden kan bidra til med vår både kompetanse og noe større volum enn bare Oslo og Ruter, og da begynner vi å bli større. Noen av våre naboland er også med i EU, som også har samarbeidspartnere og søskenbarn og tremenninger liksom, i den verden. Så som, da starter å bygge nettverk, bygge ute. Og en ting som du, Kristin, har svart godt på i stad, som jeg understreker det, en ting er den tekniske biten på ja, LCA, hvordan dokumentere og få til det. Men derifra til å ta det inn i den juridiske biten, når det gjelder innkjøps og anbud og tilbud, kvalifikasjonskrav, tildelingskrav, ja, det er enda et steg å gå. Så at vi ikke risikerer at vi stiller kravene så høyt at ingen passerer, eller at vi stiller kravene feil, sånn at det blir masse rettssaker og styr i etterliv. Det er en balanse mellom den tekniske og den juridiske som vi jobber med. Og da vi har som sagt også et nordisk samarbeid, som da bidrar til å styrke den biten. Veldig bra.
Veldig bra, da skal vi gå inn for landing. Vi har fått beskjed om å forsøke å lande sånn 10:15 på, slik at det rekker møtene som ofte starter klokka 10, men som avslutningsvis, så bare liksom, det synes jeg opplever snakket om er noe som vi også har opplevd når vi har jobbet med FNs bærekraftmål. At det er et veldig fint og nødvendig verktøy for å håndtere helheten og faktisk diskutere dilemmaer. For jeg tror vi har liksom, når vi har jobbet med klima, vi kjører elektrifisering, det å fange opp, det å ha noen verktøy og instrumenter for å fange opp dilemmaene og håndtere dilemmaene, er utrolig viktig. Og derfor er det noe jeg har lært i dag, så er det å få enda mer kjøtt på beinet i forhold til at hva dilemmaene handler om. Bærekraftmålene handler om anstendig arbeid, det handler om økonomisk vekst, det handler om helse, det handler om klima. Og her er det en del ting som vi må nøyaktig se hvordan veier vi det ene opp mot det andre. Og så får vi en rolle som er også ganske utfordrende å ta. For vi er en aktør, et AS, som skal ta noen valg som påvirker ganske store ting i en eller annen retning. Og der tror jeg den der nordiske verdiene, at åpenhet, transparens, fortell om hvordan vi gjør det. For å få nok innspill til å passe på at folk vet det, og gjerne også har påvirkning på det, er viktig. Og det som en avslutning da, det er også en invitasjon. Vi er i læringsfase, og vi kommer til å lære veldig, veldig mye. Og dette er noe som ikke vi gjør alene. Jeg vet Kristin har mye dialog med mange og kommer til å fortsette. For at vi sammen skal bli stadig mer kompetente på det her, bli stadig bedre på det her, og levere i vår rolle i verdikjeden til at vi får ordnet opp til både miljømessige og sosiale forholdene. Også redusere kostnadene, slik at vi får enda mer tid til å bruke pengene, og skape bedre by og samfunn. Så tusen takk for at du kom, og vi har vært her litt hvis det er noe spørsmål.